er det torsdag, det er siste skoledag. Og ja. Vi har vel egentlig bare sånn typ 1 eller 2 timer å være på skolen. Vi skal se på noe forestilling, avslutning, opplegg i kantina, og så kose oss med noe kaker og sånn på starten. Så det blir kos. Ja, så nå går jeg til Synne, og så stikker vi. Hallo. Nå har vi vært på skolen en halvtime, og ok, men du kommer ned ved Sagdalen, ikke sant? Vi kommer ned ved Sagdalen. Ikke gjør som oss. Ikke skulk. Hæ? Men vet du hva? I dag var det litt lov. Har du noe med det, eller? Jeg? Ja. Livet er bra. Var ikke det? Jeg skulle si det kom feil. Livet er bra. Dom. Skulk. Nei. Nei, men vet du hva? Det er sånn avslutning, så ingen bryr seg egentlig om å vende som bro. Ikke sant? Vi måtte stå, altså det var ikke noe... Vi kommer på skolen 9:30. Klokka 10 begynner konsert. Vi går ned, og det er fullt. Så det er ikke plass til oss. Skal vi stå i gangen til det er ferdig? Nei. Så da drar vi. God jul, Solvår. Vi digger deg. Ja, det er jævlig mysnig lærer da. Nå drar vi hjem. De vaskedamene har vært her.
Hvor nydelig var ikke dette her? Ja, men det julebrystet er godt, ja. Ja, det er det, yes. Er det gitt? Nå er det lille julaften, og vi har feiret jul. Nei, det har jeg allerede sagt, at jeg feirer jul her i år, på lille julaften. Og nå har vi åpnet gaver og sånn, og dette her var en kjempedeilig gave fra Sinne. Jeg har fått masse... Det var veldig flaut å sitte med alle rundt meg. Ja, her har vi... Her er alle pyntet bortsett fra meg. De må smake på. Kokosboller. Og jeg tror det var det samme jeg har spist i hele. Nå er kvelden ferdig, og... fy faen, det var det virkelig nødvendig. Og jeg har fått så mye fint. Koselig. Ja, nå skal i hvert fall vi... Jeg har tenkt å ta med en liten dusj, egentlig. Vil du være med? Ja. Ja. Og så skal vi bare kose oss. Kan vi se julefilm? Ja. Ja, natta. Æsja. God morgen. Nå er det julaften. Vi hadde kjempehyggelig i går, og jeg fikk så masse fint. Og det er en sånn gorillapod som kan festes på vinduer og sånn. I bilen. Ikke sant? Ja. Ja, nå skal vi få spise en koselig, deilig frokost, og så drar jeg til mamma senere. Jeg skal få kjøre han hjem, og så i dag skal jeg feire jul hos mamma. Du er en stor idiot. Da kjører vi hjem til Kristian, så da får komme seg hjem på julaften. Og skal jeg hente mormoren min i samme sleng. Og så drar jeg hjem igjen. Det som er at hos mamma så passer vi alle de små kattene, som dere har sett tidligere i en vlogg, fordi de oppdretter meg på ferie. Så vi passer alle de, og det er så hyggelig. Og så derfor er dere også stay i dag. Men nå må vi kjøre. Så nå skal jeg prøve å sette på den der stativet som kan festes på vinduet. Skal vi se hvordan det ser ut. Jeg gjør jo ikke det. Har du brekket? Nei. Jeg gruer meg litt til å kjøre inn i dag, kjenner jeg. Siden det er så glatt. Det er fint ut om det er glatt, eller ikke bare kjenne litt på. Jeg tror vi bare tar litt fart opp her. Jeg tror det bare skal gå bra, Evelyn. Jeg tror ikke det er det stress. Du har jo vært på glattkjøring, har du ikke det? Jo. Men da går det bra. Altså, jeg må bare justere på dette setet litt. Hvorfor er den i ufokus? Jo, fordi den fokuserer på hendene mine noen gang. Du synes det er veldig bra ut som det kan være, da. With my glasses on. Nå er pappa fornøyd, vet du, når jeg ikke sitter med kamera i hånden i bilen. Problemet er at du sitter og stiller inn i skjermen der, inne her nå. Hvor du egentlig satt veska med på gulvet, og ikke bak der. Dere trodde vi var lekkert, dette dekket her er lekkert, vekker alle mann i byen med en dag. Du puster opp. Puster opp? Just like a faded free alcohol. Det var egentlig veldig deilig å holde den på her. Ok, nå er Kristian hjemme, og jeg vet ikke hvordan jeg har sagt før, men moren min bor der nede. Så det er derfor jeg henter henne på veien. Og så tenkte jeg at nå når jeg kjører, så skal jeg snakke litt om det å ta lappen, og oppkjøring og teori og sånn, fordi det er noen som har spurt meg om det. Jeg synes det var en ganske grei ting å snakke om. Så, ja. Ok. Ja, det var noen som hadde kommentert som jeg kunne snakke litt om sånn å ta teori og oppkjøring og kjøretim og sånn, og det gjør jeg med glede, fordi jeg er liksom midt oppe i Oldham, så jeg er liksom akkurat ferdig med det styret der. Jeg begynte å øvelseskjøre liksom med foreldrene mine, oi fader, ja, sånn når jeg var 16-17, og så kjørte jeg en del på sånne kjøretimer med kjørelærer på Metro Trafikkskole. Og så i påskeferien så tok jeg teoriprøven
Jeg sleit noe sykt med den. Det var den som liksom stoppet hele for meg. Jeg kunne fått lappen på 18-årsdagen min i februar, hvis jeg hadde vært mye raskere med den teorien, det vet jeg. Fordi det var det som stoppet alle kjøretimene og sånn. Men ja, jeg fikk nå i hvert fall lappen nå i november, og det var sykt deilig å få den lappen. Det har liksom vært... Det er noe av det beste som har skjedd, liksom. Jeg føler meg så mye friere. Jeg er ikke avhengig av foreldrene mine lenger når det kommer til å kjøre et sted og sånn. Og jeg kan kjøre til Kristian og Frey, jeg kan kjøre han hjem og liksom litt sånne ting. Jeg vet ikke helt hva dere vil at jeg skal snakke om dette lappenstyret her, men jeg har da tatt lappen på manuell, som jeg vet ikke om dere ser det, og at jeg driver og girer og sånn. Det gjør jeg i hvert fall. Men jeg kjører jo ganske ofte automat også, hos pappa. Men jeg synes det er greit å på en måte ha lappen på manuell, fordi mamma er manuell, og kommer det en krisesituasjon hvor man trenger å låne en bil eller det er noe sånt, så kan du kjøre manuell. Så jeg synes det er best å ta lappen på manuell, altså gir. Ja, skal vi se, nå er jeg snart hos mormor. Som du så var ikke det lange turen fra Kristian. Skal vi se, her er det sikkert ikke jævlig glatt. Det er veldig skummelt i dag, at det er veldig glatt. Jeg hørte veiene var stengt i natt. Motorveien var stengt i natt, liksom, fordi det var så glatt. Men det har blitt litt bedre nå, fordi nå er det bare 0 grader. Så, oi, satan, det var litt glatt. Skal vi se bak her, hva kan vi gjøre her? Sånn, det var jo tidens mest egoistiske parkering, men det går bra. Ja, jeg regner med at hun ikke er ferdig enda. I dag så skal jeg og mamma... Sorry, det var veldig lite snakk om den lappen, men jeg vet ikke hva jeg skal si egentlig. Ta lappen når du har sjansen, det er veldig lurt. Jeg vet det koster mye, men det er verdt det. Ok, ja, i dag skal jeg da feire jul med mamma og mormoren min. Bare helt rolig, vi er bare 3 stykker, jeg synes det er kjempekoselig. Også da alle de kattungene. Herregud, det er 9 katter. Vi passer på 9 katter, det er 7 kattunger. Og 2 store, det er helt sykt. Mamma sendte meg masse snaps i natt og i dag til og sånn. Hvor koselig det er med de kattene, herregud. Ja. Men jeg får ta så å komme meg ned til hun nå. Skal vi se om hun har svart? Det har ikke. Så går jeg ned til hun, og så snakkes vi egentlig når jeg er hjemme igjen, tenker jeg. Hos kattene.